er så sterk uten de grå skyene. Kanskje du burde ta deg skjerfet ditt nå? Aldri! Om en stund. Ok, nå. Hører du noen som gråter? Jep, jeg hører noen som gråter. Men jeg vet ikke om det er trærne eller gårdskuttene. Uansett, så virker det som om bonde mosser trenger vår hjelp. Kom igjen! Ok, B. Vi må roe dem ned. Ok, men vent. Gårdskuttene eller trærne? Begge. Tid for mitt første ønske. Sipsap, hei, jeg velger deg. Våkne opp, skygga. Ønske bli oppfylt. Ok, skygga. Du skal fly høyt over trærne. Høyere. Å nei, skygga sitter fast. Han åpnet seg for tidlig. Han må være høyere enn trærne for å gi dem skygge. Hvordan skal vi få ham ned derfra? Vi kunne klatret opp i trærne hvis det ikke var så bristende. Unnskyld meg, babletre. Kunne vi fått klatret på deg? Det er nytteløst, Sanne. De er for lei seg til å høre på deg. Men kanskje de hører på en vuggesang? Tid for mitt andre ønske. Sipsap, hei, jeg velger deg. Våkne opp, Bissanlul. Ønske bli oppfylt. Ok, Bissanlul. Vi vil at du skal synge en vuggevise så de triste trærne sovner. Tror du du kan klare det? Aha. La, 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 la. Ok, B. Nå er det din tur. Hei, herr og eller fru tre. Kan du gi meg et løft opp så jeg kan hjelpe skygga med å komme seg løs? Skygga, kan du være så snill og slå deg litt sammen? Skygga! Spre vingene dine, skygga. La, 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 la. Godt jobba, B. Se, det virker. De sover. Tror du det er trygt å plukke dem nå? Jeg tror ikke det. Nei. Nei, nei. Alle må være helt stille. Men vi kan ikke være stille for alltid. Ikke for alltid, bare til årstiden forandres. Og før det, tror jeg vi må finne dyster. Finne dyster? God idé! Shhh. En annen god idé er at du blir med meg. Enig. Og Kumulo. Prøv å være stille, Kumulo. Trærne prøver å sove.